Herlig å se dere. Fantastisk. Og nå det snart jul. Gleder dere det til det? Ja. Ja, det bra. Noen. Det fint. Jeg skal lese litt fra boka til han Gunnar Solberg. Han har skrevet litt forskjellige sånn dikt og litt fortellinger og sånn. Dette her fra Audiens hos vår Herre, den andre boka som heter Audiens hos vår Herre. Og han skriver litt om jula også. Julekvelden. Herre, julekvelden var høytid hjemme hos oss. Da klokka nærmet seg fem, vaska mor kjøkkengulvet, la på ren matte, og så plutselig var alt ferdig. Treet var pyntet i stuen, og det lukta hjemmelaga surkål og ribbe fra stekeovnen. Så kunne vi sette oss til bords i de beste klærne. Mor, far og vi fire barna. Før desserten leste far juleevangeliet. Da lurte en liten tåre i øyekroken. Men jeg ville ikke være helt ærlig, herre, om jeg ikke nevnte julenissen. For det vi gledet oss mest til, var at julenissen skulle komme. Det passet alltid slik at julenissen kom når far gikk i fjøset for å stelle den ene kua vår. Og da far kom inn igjen, var julenissen gått. Men etter hvert så forsto vi at det var en sammenheng mellom det at far gikk i fjøset og julenissen kom. Så da far gikk i fjøset denne julekvelden, fleipet vi om at ja, nå kommer nok julenissen snart. Og ganske riktig. Straks far var gått, kom julenissen inn gjennom døra. Og vi ønsket far velkommen. Men så gikk døra opp på nytt, og der sto far, lys, levende, ved siden av julenissen. Da ble vi forskrekket og lurte på hvem som kom med gaver denne gangen. Men takk, Herre, ingen gave kan sammenlignes med at du kom til oss. Da du skiftet adresse fra himmelen til Betlehem og ble et lite barn på Marias fang. Du brøt arvekjeden fra Adam og trådte inn på historiens arena. Englesangen ljomet over Betlehemsmarkene denne natten og forkynte det glade budskap. En frelser er født. Herre, hjelp oss å ta imot din store julegave og gi den rom og plass i vårt sinn, så lovsangen også kan tone ut fra våre hjerter. Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden i mennesker Guds velbehag.